Høgdebrottet er en lett tilgjengelig 2000 meters topp fra Veldersflyet, særlig etter at veien har oftna etter å ha vært vinterstengt. Da parkerer du langs veien, spenner på regien og går mot toppen. Først så venter dere en liten motbakke før du kommer opp på steinflyet. Ja, det er bare å henge på oppover her. Jevn stigning. Rå utsikt. Helt fra start. Høgdebrottet ligger 2226 meter over havet, og fra veien så er det ca. 8 kilometer å gå i lengde og 1300 høgdemeter. I dag er det helt fantastisk. Kan det ikke være noe bedre måte å bruke en fredag på vel? Det vi ser i dag. Hvorfor som er og turfelger? Ja, men ikke si. Det er bra. Fra ca. 1900 så er det litt brått der. Og så kommer vi opp hit. Og da ser oss toppunkter rett framfor oss her. Så nå skal vi bare følge langs kanten her. Passe på ikke å gå for langt utpå, for her er det skavl. Og så ligger toppen rett bortpå der. Når du først er på Høgdebrottet, så kan du plukke mer nabotoppen, blant annet Steinflytind og Kjønnholstind, som da krever litt grann ekstra utstyr i sekken. Vi er på vei opp siste del til ryggen opp mot Steinflytind. Litt grann brattere terreng her. Steinflytinden, en fantastisk topp. Vi er, nå er det raskt på med stegen, og vi er åt Kjønnholstinden over eggen der. Da er vi klare for Kjønnholstind med skinn på sekken og stegen på føtten. En liten slik ryggtravers nå bort til neste topp. Kjønnholsaksjene på der. Og denne turen den kan du også gå motsatt vei. Da bærer du opp mot Kjønnholsaksjene, siste stigning i dag før nedkjøring til bilen. Og nå håper vi på fin skikjøring ned igjen.